she don't have a dick. My diarrhea yeah. will never stop. Fordi du kommer til å få bæsj på tissen hvis du dytter tissen inn et sted med bæsj. Hvor det rareste stedet dere har hatt sex? I senga til Nei! Den går. Ja, hva det for noe? Eplehus? Da må du markere med produktplassering hvis den eplemosten skal stå der. Og da må du gjøre det for Calvin Klein. Pons, den var spons. Mad Lady. Og G3. Den har betalt for selv. Ja, den her også har jeg betalt for selv. Skrev du ikke sånn kommentar, sånn jeg er kjent? Men det som litt hyggelig med å være en sånn offentlig profil, noen ganger når man bestiller på Dora, så står det «Ha en fin dag, liker ja. deg». Man blir så sykt ydmyk av det. Det er veldig hyggelig. Det har aldri skjedd meg. Fordi det skjer ikke på frossenpizza-avdelingen på Rema. Det er det de på Rema sier ikke når jeg kommer med grannisen min. Hei, folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Dette er den aller første videoen jeg filmer i studio hos Egmont. Det er derfor det ser så veldig bra ut. Og jeg har fått med meg Lars Henriksen og Isabel Eriksen. Isabel har jo tidligere vært med på Under Dyna for noen år siden. Mm. Det kommentarfeltet var litt harsh, så vi prøver å være litt greier i dag. Var det? Jeg har ikke lest det. Hva sto det? Du trenger ikke lese det. Dere har pausa på med masse kommentarer. Ikke mobilen min, det er dårlig YouTuber. Hvor har jeg min mobiltelefon? Hvor faen er mobilen min? Det ligger jo der. Ligger hvor? Jesus. Åja, der. Ja. Jesus. Jesus. Ok, er dere klare da? Ja. Jeg er redd! Ok, det første spørsmålet er, hvor er det rareste stedet dere har hatt sex? Det var... Hvorfor pekte du på meg? Fordi jeg tenkte at du kan starte. Jeg ser som at du har hatt sex veldig mange rare steder. Jeg har ikke det! Så jeg har hatt sex i en skog. Ja, det er ganske rart. Det er ganske rart. Da, i russetida, liksom. Ja, det er veldig fordi rart. Fordi vi skulle ta kongla. Ja, det er rart. Jeg har hatt sex på en strand i Syden. Oi! Ja, for faen. Mens sammen. Folk var der, liksom. På natta, da. Gikk og spørte sånn, har du lyst til å se på at vi skal ha sex? Bare bli med her! Sex on the beach! Sex on the beach! Andre rare steder? Nei, det tør jeg faktisk ikke å si. Jo, det må oi, si. Si det. Hæ? Nei! Det er veldig ekkelt. Jeg hadde ikke klart det. Jeg hadde nesten hatt sex i en skog, men jeg hadde sex oppe i treet i stedet for. Hvordan faen har du sex oppe i et tre? Jo, vi har trær liksom på gårdsplassen vår, og så klatret vi opp i treet og hadde sex. Ja, men hvordan klarte dere å ha sex oppe i treet? Hang dere i greiene? Ja, det er det jeg ser for meg, at Lars holder seg oppe, kjørte... og så henger han og dingler med beina. Vi kjørte Tarzan, lekte apekatter, og så hadde jeg hatt sex på et fly. Vi gikk ikke på do heller, det er det som er gøy. Jeg har så lyst til å ha sex på et fly. Hvordan faen gjør man det, liksom? Ja, det er jo jævlig kleint å gå på do, og så kommer noen på do. Bank tre ganger. Men har dere ikke sett den der? Det er en sånn commercial for et eller annet. Hvor det er et par som begynner å krangle. Og så ender det opp med hun, jenta, bare sånn. Åh, jeg hater det! Og så går hun bare på do, og så kommer han sånn. Åh, ikke gå da! Så følger han etter henne inn på do, og så er det sex der. Bare lager sånn. Det var smart! You fucking idiot! I hate you! Det er dritsmart! Det er faktisk jævlig smart. Sånn later som du krangler, og så bare sånn faen. Ja, men da hadde jeg vært litt redd for at folk liksom ville komme og hjelpe til. Sånn der i orden opp, liksom, hvis det blir veldig mye styr. Det er jo ikke bra. I hate you! Jeg tror kanskje noen har vært sånn. Mitt rarsete tror jeg er da på vei til skogen. På en skytebane. Det er veldig lenge siden. Det var med min aller første kjæreste. Og så gikk vi bare en tur, og så var det en nedlagt skytebane. Og så er det jo masse sånne benker der, hvor man liksom står og sikter og sånn. Og så var jeg oppå der, egentlig. Ja. Jeg var sånn 18 år og... Veldig kort. Sånn, ja. Kan Lars fortelle hvordan det var å være eks-heterofil? Å nei, og jeg hater at de bruker det uttrykket. Det de mener med det er jo liksom at jeg følte meg gjennom hele barndommen og oppveksten min hetero. Mm. Og jeg fikk min første liksom ordentlig jentekjæreste når jeg var 12. Ja. Og vi var sammen i 5,5 år. Oi, dægen. Og da var ikke jeg liksom sånn i tidlig tenårene og sånn, så var ikke jeg interessert i gutter. Nei. Sånn at all. Jeg bare jeg har sett jenter hele oppveksten og har vært interessert i jenter. Mm. Så sånn ut til puberteten så begynte jeg liksom å bli interessert i gutter i tillegg til jenter. Mm. Og så... Nå er du bare gay. Nå er jeg helt gay, liksom. Mm. Det har vært litt sånn weird, men det har mest vært sånn... I den perioden hvor jeg liksom begynte å bli interessert i gutter, så var det så skummelt. Mm. Så jeg hang meg liksom veldig opp i sånn, nei, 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 jeg heter jo, jeg skal være hetero, jeg heter jo, det er bare fase, jeg vil ikke, og det var skikkelig litt sånn skummelt. Ja. Og så ble alt mye bedre når jeg respekterte meg selv. Tommel opp for det!
Flere av mine gay friends var jo alltid sånn i starten at de var kjæreste med jenter, fordi det var det som var akseptabelt. Da vi var unge, så var det på en måte veldig lite å snakke om, ikke sant? Og da var det sånn, oi, hva er dette her for slags følelser? Det derfor er så veldig viktig å være åpen om det nå, sånn at alle kan på en måte føle at de kjenner seg igjen i noe, uansett om de 8 eller 30 på en måte, da. Ja. Men hvorfor skal man ha den båsen, tenker jeg da? Det er det jeg sier. Jeg liker sånn, folk har vært til meg også sånn, hvorfor eller hvordan ble du lesbisk? Ja. Jeg gidder ikke å sette noe label på det. Jeg er liksom, akkurat man nå er så forelsket, er jeg forelsket i en jente, og jeg har liksom hatt gutterkjæreste og alt det der før også. Det er liksom, må man liksom være, må man være noe i det hele? Det det. Kan man ikke bare være seg selv og bare sånn, ja, nå. Det er et bredt spekter, ja. Og så er det så personlig. Ja. Tenk så mange mennesker som finnes på den jorda, og så skal vi drive og dytte hverandre ned i sånne små båser. Ja, bare vær deg selv. Og så er det sånn, men hva man er homo eller bifil, eller hva faen, hva så på en måte? Ja. Hvorfor er det så viktig å sånn, du er hetero, eller du er bifil, eller du er lesbisk? Mm. Hvorfor kan man ikke bare være altflytende? Det er det jeg tror mennesker er. Ja. At alle bare egentlig liker hverandre, men at man på en måte bare tar det som kommer på en måte. Da. Eller, ja, jeg er oppvokst med å være hetero, da bare holder jeg meg til det på en måte. Eller at man... Men jeg tror også det er ganske farlig, ikke farlig da, men liksom, jeg tror ikke det er bra å sette folk i sånn båser heller, fordi at det er sånn som du nettopp sa, at det, man henger seg opp i liksom at det, ja, du er homo, og da blir det sånn, ok, men da må jeg være det da. Ja. Altså, da blir det grenser. Da, ja, da blir det sånn grenser. Du lager grenser for deg selv. Da lager du grenser opp i hodet ditt, sånn, ok, men jeg er homo. Mm. Så du stopper deg selv fra å tenke, liksom, sånn, ok, men jeg kan faktisk, liksom. Skjønner du hva jeg mener? Ja, skjønner du hva jeg mener. Ja. Men jeg tror at vi er på en vei som er veldig viktig og bra nå. Mm. At det er så mange som er åpne om følelser, og dette med å være ikke-binær og panfil og ting som man har hørt mindre om for sånn 5 år siden. Jeg har lært så mye av forskjellige mennesker på TikTok. Jeg synes det er kjempeinteressant. Og det er så mange ting som jeg ikke skjønner selv. Ja. Ikke-binær, hva er det? Det er at man ikke er, man er ingen kjønn. Man kan identifisere seg, som alt. Både gutt og jente, liksom. Ja, eller ingen deler. Ja, eller ingenting, da. Okay. Ja. Det er så veldig mange sånne ting som jeg ikke forstår jeg heller. Ja. Men det er, liksom, det er greit at man ikke forstår det selv. Man trenger ikke å kunne forstå det selv, men man må bare respektere. Ja. For det er en ting jeg på en måte alltid har sagt og liksom vært veldig tydelig på, så er det sånn, bare konsentrer deg om deg. Det er du som skal leve ditt liv. Du skal ikke leve noen andres liv. Så om Lars går og puler gutter, eller om Isabel går og puler jenter, har ingenting med ditt liv å gjøre, på en måte. Eller så bare la det være sånn. Eller om vi puler hverandre. Nei, men det er akkurat det. Men bare hva så? Det spiller ikke noen rolle. Nei. Jeg kan sitte og snakke om det her i evigheter. Da blir videoen lang. Hei, jeg er bi, og jeg vet ikke hvordan jeg skal si det. Har dere noen forslag? Jeg er veldig redd. Hvordan var det for deg å si til momsen at du var forelsket i en jente? For meg? Ja. Kusina mi. Ja. Hun er jo lesbisk. Det husker jeg. Og for hun så var det jo faktisk litt sånn, hun visste ikke helt hva hun skulle si og sånn, så hun sa det til meg først. Mm. Og liksom, jeg har ikke sagt det til liksom tante eller noe sånn enda, men jeg vil si det selv og liksom sånn der. Og så ble jeg sånn, selvfølgelig. Så jeg føler liksom at det for meg da, siden kusina mi ble lesbisk først, så var det litt lettere for kanskje meg å bare sånn, jeg også. Så du sa det til henne men, først? Nei, jeg sa det egentlig bare til internett først, jeg, tror jeg. Ja. Fordi jeg brydde meg ikke, og jeg har ikke lyst til å være sånn, sånn som vi snakket om, sette i bås og lalala. Mm. Det er sånn, du kan bare si, jeg har fått meg kjæreste, hun heter, eller han heter. Ja. Burde ikke være sånn at man må komme ut av skapet. Nei, jeg er enig. Jeg har jo en Ole Johannes, som er gay, og så har jeg Markus, som er panfil. De verdiene begge to har, eller måten de på en måte forteller verden på, er to forskjellige måter, men det er to veldig sunne måter. Vi trenger Ole Johannes, som viser hans vei, at det var vanskelig for han, dette er tips og triks, eller whatever. Men så har vi også Markus, som bare er det, men som ikke legger noe i det, men som selv mener, for å ikke gjøre den til en big deal. Fordi det er jo forskjellig, det er jo mange som på en måte har en fordom mot liksom det å være homofil eller gay, eller hva man vil kalle det på en måte. Det er jo mange, spesielt den eldre generasjonen, føler jeg. Ja. Liksom sånn besteforeldre, foreldre, så jeg skjønner jo at folk er redde for å si det, fordi at det folk man tror, eller at folk har fordommer mot det på en måte. Men jeg tror at hvis jeg hadde vært 12 år og lesbisk, så hadde jeg følt meg mye tryggere rundt personer som ikke snakket så mye om det. Mm. Fordi at det er ikke noe å snakke så mye om, fordi at det er jo, det er akkurat som alt annet på en måte. Mm. Fordi jeg hadde tenkt sånn, oi,
hvis jeg hadde fulgt Ole Johannes for eksempel, som snakker så mye om hvor vanskelig det var for han, så hadde jeg nesten blitt enda mer redd ja, for å fortelle shit, var det så vanskelig for noen? Ja. Tenk om det så vanskelig ja. For deg, liksom. Eller sånn, hvorfor det vanskelig? Ja, eller er det feil følelser? Det? Det noe ja. Feil med meg, siden ja. Det så vanskelig, og man må komme du... til å skape, man blir jo sånn ja. Når man liten. På det det jeg føler også, at du har gjort noe kriminellt, og nå må du stå opp for deg og ja. Synge på en måte. Ja. Jeg tror mange som er redde for å skuffe ja. De rundt seg, liksom, ja, de er glad i alt. Fordi normen hetero, så du blir tvunget til å si «jeg unormal» når du skal komme ut av skapet, fordi alle går ut ifra at du hetero. Ja. Lars redd for at noen skal drite på seg når han ligger med gutter? Nei, fordi du kommer til å få bæsj på tissen hvis du dytter tissen inn et sted med bæsj. Nei, ja, men så enkelt er det jo! Det er så mange som, spesielt da, jo yngre de er, så blir det sånn der «ah, men det er bæsj i rumpa». Ja. Er du overrasket, liksom? ja. Ikke dytt tissen din inn et sted der det bæsj, hvis du redd for å bæsj på den. Ja. Og så kan man selvfølgelig gjøre veldig mye. Man kan, man kan jo vaske, eller sånne der spray-greier. Ja, og det er veldig mye med maten man spiser og sånn. Spiser man mye fiberrik mat, eller ikke. Hvis vi snakker avføring, så finnes det veldig mange typer avføring. Mm. Og noe enklere å rense enn annet, ikke sant? Ja. Har du noen gang vært på do og bæsja, og så skal du tørke dere, og så er det ingenting å tørke. Ja. Ikke sant? Og så er det andre ganger det faen meg aldri blir borte. ikke sant? Og det kommer an på hva dere har spist. My diarrhea yeah. will never stop! ja, gud, jeg har hatt masse... Nei, jeg har hatt så mye bæsj på tissene, så det... Sånn er det. Sånn er det. ja. Er det vanlig at kjæresten vil få en rimjobb? Er det et heterofilt forhold? Og ja, altså folk liker forskjellige ting. Ja. Veldig mange tenker at når det handler om rimjobb, så er det, bare gays som ja, gjør det, liksom. Og det så teit. Så det absolutt normalt å kunne like whatever. Er det normalt å grue seg til din første gang i senga? Ja. 100%. Men jeg hadde aldri, jeg grua meg ikke noe særlig, for jeg tenkte ikke noe særlig på det med sex, fordi altså, jeg hadde jo ikke fått mensen engang før jeg hadde sex for første gang, liksom. Nei. Det var så lite snakk om det på sosiale medier, og det fantes egentlig ikke sosiale medier, det fantes nei, ikke Snapchat. Nei, faen ikke på skolen. Det fantes ikke Instagram. Det er jo jævlig ja. Dårlig på. Åh, men det fantes ikke Instagram heller. Fy faen, å høre seg skikkelig gamle. Eller, vi er jo skikkelig gamle. men det var liksom ikke noe snakk om første gang vi hadde sex, ikke sant? Der også har jeg sånn ambivalent forhold til jo mer man prater om en ting, jo mer skummelere blir det, på en måte. Mm-hmm. Men jeg husker jo at det var jo litt sånn, jeg ble litt flau for å liksom vise tissen og sånn da. Ja. Men jeg var så trygg på han jeg var kjæreste med, og vi hadde nesten vært kjærester i ett år. Det er viktig. Ja. Jeg er enig med at det er viktig at man er trygg på hverandre, men det jeg er litt imot er at vi skal bygge en sånn der eventyrhistorie rundt første gang man har sex. Fordi det blir så stort press på at den første gangen skal være perfekt. Mm. Og altså, jeg lover dere at det, i hvert fall halvparten av befolkningen holdt jeg på å si, har hatt en klein første gang ja. I sexhistorie. Yeah. Det er ikke sånn som man ser på film at det skal være sånn nei. Fint, og det er kleint. Det er kleint, det ja. Er sex kleint. Er kleint. Yeah. Men jeg har en sånn blandet forhold, for at jeg er veldig sånn, gå knull, hvem faen du vil, liksom. og sånn har jeg alltid vært, bare husk prevensjon og liksom sånne der ting. Ja. Og har egentlig, jeg har alltid stått imot det der slutshaminga, men jeg bare vet hvor vondt det er. At man har hatt sex for første gang på fylla, eller fordi at man husker det for alltid. Mm. Og jeg vet at veldig mange kan tenke på det, og kan tenke at har de en første gang de har hatt sex, når de ikke er trygge på seg selv og sånn, så tenker jeg at det kan fucke til relasjonen din med sex, da. Yeah. Og at det er derfor jeg på en måte ikke pusher på at liksom, den skal være så fin, men det eneste jeg ønsker er at folk skal få et sunt forhold til sex, og at man skal føle seg liksom trygg i kroppen sin, fordi da blir sex mye bedre også, enn ja. Det bare på en måte er på fylla, for eksempel. Men det er jo noen som bare vil få det overstått og gjør det på fylla, og det er liksom, det er fine det, men da må du være klar over på en måte at man kan få litt rart forhold til sex i starten, kanskje, for ja. Noen da. Ja, men jeg, så som du sa også, at jeg også hadde jo, eller har hatt mye sex når jeg har liksom har vært usikker på meg selv og liksom sånne ting, og da klarer man ikke å slappe av og nei. Nyte liksom nei. Sexen, fordi at da ligger du bare og tenker på liksom sånn, hvordan ser jeg ut nå, hvordan bla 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 bla. Hva er deres favoritt sexstilling? Det er veldig forskjellig for meg, fordi at jeg liker noe med gutter og andre ting ja. Med jenter, eller åpenbart. Cause she don't have a dick! ja, hva er din favoritt sexstilling med gutter og med jenter da? Du vet. ja, men jeg, du vet at jeg må vise deg. Jeg har ikke navnet på min. du kommer an på humør også. Liksom, ja. Føler jeg meg fin og selvbruning, ja. Lalala, så kan jeg bare... Ja, ja. Hello, I'm here! Henge på veggen, liksom. ja. Nei, ja, det dogge liker jeg jo egentlig. Ja. Mm. Ja, også, jeg tror det er min, ja. Tror det er min favoritt. Kanskje. Ja, dogge. Eller sånn på siden. Ja, på siden og så beina opp. Også blir... Ja, beina opp. Det er viktig. Ja. Beina opp. min er, hvis du tenker, ja, flere da, men en av de er hvis du tenker misjonær, ja. Med at man samler bena og presser dem ned mot magen.
Hæ? Du ligger sånn på ryggen? Nei, jeg tar jo ikke imot. Han jeg prøver å ligge på ryggen, og så tar jeg benet hans sammen og presser ned mot magen hans. For da har jeg full, liksom. Tips å ta puta under rumpa, så kommer rumpa litt høyere opp. Og det også behagelig for korsryggen når du blir gammel. Ser dere på porno? I så fall hva? Jeg ser veldig lite på porno nå, egentlig. Ja, jeg ser veldig lite på porno. Men det fordi at jeg får dårlig samvittighet for at kjæresten min ikke den siste som har fått meg til å komme, men meg selv og en annen person jeg ser på. Sånn, jeg kan bruke... Du får dårlig samvittighet for det? Ja, eller sånn, jeg kan bruke liksom, komme selv, men at jeg bruker my mind. Men hvis jeg på en måte ser på porno, så får jeg dårlig samvittighet for at jeg liksom... Gjør du? Ja. Du må ikke få dårlig samvittighet. Nei. Jeg ser ikke på porno nå, egentlig. Når du så på porno, hva så du på? Alt mulig, bare vanlig. Ja. Ikke noe spesielt fetisj jeg har på porno, på en måte. Jeg så på trekanter, jeg. Ja, det har jeg sett. For jeg er sånn der, når jeg så på porno, så var jeg veldig sånn, da ville jeg ikke se liksom elsking, liksom. Da ville jeg bare... Ja. Og da ville jeg at det skulle være det samme om det var en gutt og to jenter, eller to jenter og eller, en jente og to gutter. At det, liksom, det skulle være bare sex, og jeg bruker deg bare for sex. Yes, jeg, sånn, jeg kan fint liksom, runke og alt sånn uten porno. Mm. Jeg liker egentlig å gjøre det, for da kan jeg bare bestemme helt selv hva som skjer. Jeg kjører full fucking movie i mitt eget hode, liksom. Ja. Men hvis jeg ser på porno, jeg litt sånn, jo lenger jeg ser på porno, jo rarere blir det. Ja. Har dere merket det? Ja, og så blar du bare lengre og lengre ut. Ja, ja, men jeg kan starte med noe sånn. Helt normalt, bare to stykker som møtes i et hotellrom og that's it. Men da ser du på gayporn, eller ser du på gay? Jeg er altså 99% ser jeg på gayporn. Noen ganger slenger jeg en jente bare for at det har spiset opp, liksom. Men, men jeg ser jo da på gutten nå. Ja, ja. Da jeg var litt yngre, så jeg på lesbisk, faktisk. Ja, men det er kjempenormalt. Ja. At jenter ser på jenteporno. Ja, men heterojenter også. Ja, men det er det jeg mener. Ja, men sånn på vanlig porno også, eller sånn gutt og jente, så ser ofte jenter... På jenta, ja. Jeg elsker den serien her. Jeg synes det er så gøy. Gjør du? Ja. Jeg lager den alt for lite for tiden. Mm.